Hei alle sammen, og velkommen til denne lille, merkelige videoen. Jeg driver og holder litt rundt. Ja, det kos, det kos å holde. Veldig kos. Men greia i dag at vi skal snakke om det nye spillet No Man's Sky. Det stemmer. Vi har spilt det her ganske mange timer nå. Jeg kan tørre å si at vi har spilt game time 24 timer, tror jeg. Ja, 24 timer, og dette er virkelig noe vi vil ha ut på begge kanalene våre, gutterommet og Valde. Veldig interessant spill, men vi har jo selvfølgelig negative tanker og positive tanker rundt spillet. Jeg tror vi skal starte med deg, hva du tenker liksom. Hva jeg tenker, det er veldig blandet følelser for det spillet for tida. Veldig mye potensial, altså jeg ser det med en gang. Altså vi to har koset oss gløgg ihjel. Ja, og jeg gjør det fortsatt, men jeg har følelsen på at at det er en del som mangler da, for å holde interessen oppe. Ja, det er liksom det med at man kan møte hverandre, for spillet er jo så stort. For de som ikke vet hva spillet handler om, så handler det egentlig om at du starter egentlig på en planet helt alene. Og du har ingen mulighet til å skanne liksom vennene dine da. Du kan ikke møte dem et eller annet sted, for det er jo 19 milliarder planeter der ute, eller galakser, jeg vet ikke om det er galakser eller planeter, men i hvert fall så er det så svært at 10 millioner spillere ikke klarer å se hverandre engang. Det er helt sprøtt. Og hver enkelt planet er da området til jorda. Det er cirka størrelsen til jorda, så det vil si at det tar, det er cirka, du kan spille hele spillet på en planet hvis du absolutt vil. Det kan du kan bli 100 år gammel og liksom utforske hele planeten. Og de har beregnet at man da finner bare cirka 1% av det spillet har lagd. Det er det vi kommer til å bli explorer. Det er helt sjukt, altså spillet er så svært og det er så kult. Jeg synes det er kult, og det er noe jeg ville hatt ut på gutterommet. Jeg tror også Valde ville hatt det her på kanalen sin. Det eneste som gjenstår er egentlig feedback fra dere. Er dette noe dere vil se? Altså dette blir en lang serie. Lang serie, det blir som Minecraft Survival, folkens. Det blir bare en litt mer space versjon, og hva er det vi har tenkt å kalle denne serien? Serien skal vi kalle Space Vikings. Og konseptet med Space Vikings er at når det kommer en ny update der du kan egentlig kjøpe din egen skip, at dere der ute, seerne, dere liksom, kan besøke oss. Så jeg lurer på om det er det hele for i dag, jeg tror vi avslutter den her. Ja, jeg tror egentlig det. Hvis dere vil se denne serien Space Vikings med oss, så legg en like. Og så snakkes vi i neste video som kommer ut på kanalene. Yep. Ha det med. Ha det.